Tor Vollebæk har nettopp kommet i mål med landemedalje. Hvordan kjentes hun ut? Det kjentes veldig fin ut. Et sensasjonelt comeback, kan vi kalle det det? Nei, ja, i hvert fall i måten jeg fungerte på, så var det jo sensasjonelt kanskje, men hun har jo fått veldig god tid på seg, og hun var veldig godt preparert for å kunne komme til start igjen i hvert fall. Hvordan fungerte hun nå kontra hva hun gjorde før den lange pausen? Hun fungerte veldig fint. Jeg har nesten aldri kjent deg så fin i travet. Er det slik at du har noen forventninger til landemedalje fremover? Klart med sånn hest må hun ha forventninger, men det blir jo veldig vanskelig å følge opp det jeg har gjort da, men vi skal gjøre et forsøk. Planen fremover, vet du noe mer om den? Nei, vi skal prøve å finne et løp nå med en måneds tid, og så får vi se hvordan det fungerer da. Lykke til fremover. Tusen takk.